Ja, då är vi tillbaka här. Detta här är första timmen av från Bergen Orte bibliotek. För de som allerede var på pre-showet så vet dere att vi har begynt lite senare idag. Detta här är det nya tidspunktet första timmen av kommer till att gå från nu av. För vi tänker att å strømme for klokken 2, mens det passer arbeidstiden vår, så var det kanskje litt vanskelig å få med seg for dere som jobber. Ja. Forhåpentligvis vil dette tidspunktet her fungere bedre. Men ja, hallo, velkommen, jeg heter Lasse. Jeg har med meg Grim, som dere hørte. Hallo, Grim. Hallo, Lasse. Er du klar for F1? Det jeg kan ikke beskrive hvor klar jeg er. For, det er godt å høre. Ubeskrivelig klar. Ja. Vi har med Marius, som du hørte der. Hallo. Det er du som sitter med rattet i dag. Jeg skal styre denne bilen. Har du sertifikatet? Nei. Hei! Det lover allerede bra. Yep. Ja. Helene, det var, vi fant vel ut forrige gangen at du den eneste som faktisk har lov til å kjøre et kjøretøy her. Ja. Er dette litt som å sitte i passasjersetet den som overkjører, kanskje? Sitt, altså, kjenner du en litt ekstra svette, litt ekstra nervøsitet? Jeg tror jeg hadde følt mer nervøsitet av å sitte der selv i den bilen. Ja. Jeg tror ikke dette er helt akkurat det samme som å kjøre på veien i Bergen. Nei, det er jo sant. F1-biler er jo kjent for å ikke kjøre på veien i Bergen. Synes det er kjekkelig. Ja, jeg er ganske kjent for det, altså. Ja. Men ja, det vi skal se på i dag i første timen av er F1 2022, som er et racingspill for Formel 1, og Formel 2 stod vel på pakken. Formel 2 og Formel 1 har vel vært veldig populært blant kidsa her i Norge nå i siste tid, fordi det er vel en person innenfor Formel 1-miljøet, eller Formel 2-miljøet, som har gjort det veldig bra. Jeg er dessverre ikke så veldig kjent, så jeg kan ikke si noen navn eller noe som helst, men vi har spillet. Så det går an å låne det biblioteket hvis dette her er noe dere tenker er superkult, og hvis dere ikke tenker det er superkult, eller dere ikke er kjent med det, så får dere muligheten til å bli kjent og synes det er superkult akkurat denne timen. Det ser ut som han heter Dennis Hauger. Dennis Hauger, ok. Da vet vi hva den nye Formel 1-stjerne heter. Det er liksom to motorsport-sjåfører fra Norge jeg kjenner til, og det er jo Petter Solberg, og Martin Skanke. Yes. De to jeg kjenner til. Men nå vet du om Dennis også. Ja, Dennis, ja. Hauger. Det er godt at vi har en ny, for de andre, de er jo, det er jo noen år siden de har hevdet seg i toppen, tenker jeg. Men Rallycross er jo... Uansett, la oss gå videre. Dette er F1 2022, det er laget av Codemasters. Det er jo de samme som har utviklet, programmert det spillet vi spilte forrige måned, som heter Grid Legends. Dette er en helt annen type resespill, da. Men for meg som ikke er så dypt inne i reseverden, så vet jeg ikke nødvendigvis forskjellen. Så det blir spennende å se. Hva tenker du, Helene? Har du stor oversikt over vanlig racing og F1? Eller tenker du, vet du hva du går inn i her? Eneste jeg egentlig vet er at det er spesiell type biler som de bruker i Formel 1. Det er sant. Sånt. Det er vel egentlig, eller så tror jeg, ja, så har de vel ferdige baner, de kjører ikke ut i gatene. Nei, disse sånn, her går jo ikke an å kjøre på bergenske veier. Nei, sånn unracing kan jo være i gatelangs og sånt. Ja, for det var det jo i Grid Legends. Ja, mens dette her er vel baner som de kjører på, og det er spesielle biler. Utover det så stopper informasjon hos meg. Så da er det, dette her blir kompetanseheving, rett og slett. Ja, rett og slett. Lære litt nytt i dag. Men hva med deg, Grim? Er du en reser på reser? Jeg tror nærmest jeg har kommet til at jeg kjørte en del go-kart i mine tenår. I virkeligheten, eller i bare go-kart? I virkeligheten. Oi, er du ute på fana da, eller? Ja, nå er jo ikke det der lenger, men ja, der ute. Ah, ok. Så du kan virkelig, du kjenner deg igjen med racingen i F1? Det vet jeg ikke. Jeg tviler på det. Vi får se. Jeg tror det er andre fartsparametre vi snakker om i F1 enn med en go-kart. Ja, det er jo tror sant at det her er nok litt treigere enn det tenåringer pleier å kjøre F1-biler, tenker. Nei, go-kart-biler, tenker jeg. Ja. Men hva med deg, Marius? Er du Formel 1-entusiast? Nei, dessverre så er jeg ikke det. Min lillesøster og flere familien har blitt det de siste årene. Mm-hmm. Det er det forholdet jeg har til det, sett at de har sett det på TV. Så det skjedde ikke genetisk, med en gang de spiller så fortsatt du, eller med en gang de interesserer seg, kommer ikke automatisk til deg via en felles magiske ryggemarg? Nei, dessverre. I min hjerne så er bil. Litt dumt å si, men disse bilene går fortere, det er det jeg vet.
Nå var jo egentlig planen, vi hadde jo litt arbeid med å få lyden til å fungere som du ville før strømmen, og planen var jo egentlig at du skulle kunne stå for lyden til bilen her. Yep. Men nå, siden vi har fått lyden til å fungere, så får du stå for kontrollen i stedet for. Yep. Men da tenker jeg at vi egentlig setter i gang. Vær så god, ta og take us on to the highway. Eller helst til reserbanen, tenker jeg. Yep, da velger vi new career. Hey. Ja, så trykker vi driver, skip to F. One. Vi hopper jo over så mye som mulig her, for vi vil spille, vi vil ikke se en video. Ja, menyen er, kan man utforske på egen hånd når man låner spillet igjen. Det er gode muligheter for at du bruker tid på å utforske menyene når du spiller et spill uansett, fordi de virker litt... Oi! Sjekka feilstatusen, ja. 100%. Det var spennende. Programvaret er jo... Jeg lurer på om det var fordi vi ikke lagde karakteren vår. Forestått handlinger, se hva som skjer. Hei! Oppdater programmet. Dette her sjekket vi faktisk tidligere. Så bare gå inn igjen i spillet. Vi prøver å gå inn igjen. Sånn er det i den digitale verden. Av og til så er det tekniske. Vi var inne i spillet tidligere, og da fungerte alt fint. Ja, så jeg tror det er Marius. Allerede har han krasjet en gang. Jeg har ikke før. For i biler så krasjer man gjerne, og nå har han allerede krasjet en gang. Krasje. Jeg er ganske sikker på at det er fordi vi ikke lagde driver. Det, jeg skippet det steppet nå når jeg har kontroll fra meg, og da ser jeg for meg at han, fordi at han ikke allerede hadde lagd en driver, så kunne ikke han starte my career, for det var ikke noen driver å starte career. Men da var det jo rart at spillet krasjet i stedet for bare gi deg fem, oi, du må lage en driver. Så det viser jo kanskje det, spillet bare er litt dramatisk. Det kan det være, tenkt, oi, du skal kjøre bilspill, vi skal vende deg til crashing. Først krasje spillet, så kan du krasje i spillet. Ja, meta. Krasje det er veldig spillet. Meta. Krasj selve spillet. Ja. Jeg tror du kan skippe denne. Er du sikker på det? Nei. Ja, det merket vi også sist, at det er lite muligheter til å skippe ting. Ja. Så dette blir åpenbart en veldig koselig sofa-opplevelse. Ja. Da får vi se. Om vi er mer heldige denne gang. Nei, for show. Vi spiller her forresten på en PlayStation 4 Pro, hvis noen lurer på sammenligning når det kommer til lading og så videre. Proen er jo rimelig mye raskere enn en grunnpakke PlayStation. Den er ikke super mye. Ja, det viktigste du kan gjøre så klart er å bytte ut harddisken med neste sted. Kommer Proen med neste sted, vet du det, Grim? Nei. Han gjør ikke det, eller du vet ikke? Jeg vet ikke. Jeg har en helt standard grunnpakke PlayStation 4 hjemme. Her går jeg en vanlig PlayStation 4. Den har hoppet godt i mange år. Må sikkert gå på customization først for å lage denne driveren. Driver profile? Casual race mode? Kanskje? Casual... Ja, nå lager vi en pilot. Jeg mener en sjåfør. Customize. Hey, han ser jo ut som oss. Han ser ut som en kombinasjon av oss. Okay. Gjør han? Ja, jeg er identisk. Great. Okay. Country? Vi er fra... The Other. Okay. Vi er fra Planet Earth. Greeting, Earthlings! Vi er nummer 13. Vi må være nummer 13. Yes. Ja, det er jo Halloween-helg. Ja. Er det noen som har noe planlagt for Halloween-helgen? Er det noen gresskar som skal opp i vinduet, kanskje? Nei, faktisk ikke. Hva med utenfor døren? Og har de i vinduet kanskje ikke nødvendigvis til beste stedet? Se om det funker nå, da. New career? Ja. Kusser fingrene. Driver. Ja. Skip to F1. Start from beginning. Retry connection. Full season. Herregud, så mye settings. Det er veldig mye customizations muligheter da. Ja, det er sant. Det kan så klart være positivt for folk som er inne i gamet, men det kan også være frustrerende for nye spillere. Så langt virker jo dette her som det er mer egnet for hardcore fansen, mer enn det for en casual spiller. Og det er jo så klart et kjærlighetsbrev til hardcore fansen. Nå får du lov til å lage deg selv igjen. Okay. Hvis du går bort på advance nå. Advance. Okay. Og så må du velge helmet og emotes. Oh my god. Men du kan også bare gå bort på advance. Da helt er det. Grim har erfaring til å høre. Han har gått gjennom Grim har spilt dette ofte. Jeg startet storyen mange ganger. Altså, team select. Jeg følte lag. Oi. Williams Racing, let's go. Jeg har ingen rekker det. Nei, Haas! Jeg liker Haas. Skal vi velge Haas? Haas. Ok, da velger vi. KV Magnussen, eller Mick Schumacher?
Kevin. Magnussen høres jo veldig norsk ut. Ja. Vi må holde oss til. Nei, det er Magnaussen. Magnaussen. Oi, dette huset vårt. Bor vi der? Team headquarters. Det er noen som bor der. Er ikke det liksom bortkastet real estate hvis ingen bor der? Så trykker man på X. Advanced time. Da går vi fremover i tid, dere. Ja. Vi kjører så fort at vi går frem i tid. I motsatt daler det gang du kjører tilbake i tid, rett og slett. Kanskje kjører for fort heller. Vi har en tidsmaskin som kjører oss fremover et sekund i sekundet. Nå skal vi se på bilen vi har fått gjennom karrieren vår. Ja. Så langt, spennende! Så langt er mitt inntrykk av dette spillet at det er veldig mye menyer. Det er jeg litt skeptisk over. Jeg får håpe at det blir mindre menyer når vi kommer ut på banen. Det er jo litt sånn som vi var så vidt inne på, at hvis du er veldig interessert i Formula 1 og sånt, så er det sikkert supert med muligheten. Men, jeg sa også for meg at det er overveldende for oss som spillere som ikke er kjent med spillet, med alle disse menyene, fordi vi vet jo ikke hva dette gjør, vi vil bare spille, vi er ikke kjent med alt annet. Ja. Jeg tenker jo egentlig på FIFA når jeg ser dette her med menyer og customization-muligheter, for der er det også mye sånt, men der er det også en sånn her quick play i begynnelsen. Ja. Og det synes jeg dette mangler så langt. Ja. Det burde vært det i begynnelsen. Det kan jeg si meg enig i. For det er litt sånn du må være interessert i spillet, eller sporten da, altså at du er veldig interessert i sporten. Så det er vanskelig å plukke opp for en casual-spiller, tenker jeg, i forhold til hvordan spillet innleder deg i det. Ja. Så at, har du allerede spillet i hendene dine, så er du allerede sikkert solgt, selv om menyen er tung eller ikke. Men jeg tror de med fordel kunne hatt en, ok, bare kom deg ut på en bane og kjør rundt. Ja. De kunne hatt en quick race, eller Ja. Tenkte jeg. Det kan jo hende at det finnes en quick race sak. Bare at vi ikke har det i menyene. Jeg fant det ikke, så derfor finnes det ikke. Ja, for det er aldri brukerproblemer. Det er alltid utvikleren som er skyldig i det. Yeah. If I don't see it, it's not there. Yes. Skal vi se hvordan jeg klarer meg uten førekort med Formel 1-bil. Men samtidig at det er jo ikke ute på veien blant andre biler. Nei, det er sant. Så trenger man sertifikatet for å kjøre Formel 1, tror dere? Jeg tror faktisk det, du trenger ikke det. Jeg mener, jeg husker jeg har sett ting. Jo, riktig, dette er jo ikke Formel 1 da, men søn til Petter Solberg hadde jo ikke lappen, men konkurrerte i rally, sant? Ja, for poenget, altså, med lappen lærer du deg bare, altså trafikkregler, og så klart håndtering av kjøretøyet. Ja. Men altså, trafikkreglene trenger du ikke bry deg om i Formel 1. Nei, eller i rally. Nei. Så lenge du liksom kjører på en bane som sånn setter uten ordinær trafikk, så er jo det helt andre regler som gjelder, vil jeg tro. Ja. Men jeg vil jo tro at altså, den grunnleggende kjørekompetanse er jo en del av opplæringen til førsertifikatet. Så det kunne kanskje vært greit å kreve det uansett. Du må ha superlicense. Må du ha en superlicense? Så du må ha en egen Formel 1-lisens? FIA superlicense er det for å kvalifisere til Formel 1. Det er en superbra lisens. Jeg har ikke lappen. Jeg har superlappen. Har du ikke superlappen, eller? Du må faktisk ha vanlig førekort, står det her. Okay. For akkurat den så må du det. Det kan være at det kommer an på hvilken altså, løp du skal gjøre. Akkurat Formula 1 så må du være fra. Kan det hende hvis pappaen er Petter Storberg? Petter Solberg. Ja, men det er jo rally er kanskje andre regler. Sant? Så. Ja. De eneste reglene i rally er at det er ingen regler. Hvis du skal kjøre fra politiet som rallyfører, så bare, jeg kan en vei. De kan ikke følge meg her. Oh. Offroad med en gang. Yeah. The only rule about Formula 1, you don't talk about Formula 1. Men her er det kun vei man kjører på. Her er det ikke offroad i det hele tatt. Jeg tror at hvis du ville prøvd å kjøre av en vei med en Formel 1-bil, så hadde det vært veldig gøy. Altså. Nei, jeg tror ikke det er veldig gøy. Jeg tror litt av poenget med Formel 1 er at altså, de er så strippet ned som mulig, så de skal være superlette. Så egentlig er det bare en motor med hjul. Okay, hva er det som skjer oppe til høyre der? Altså, driver han altså blåer seg noe røyk på bilen? Ja. Han lyser. Det er sånn smoke... Estetikk? Skjønner du ikke det? Har du ikke superlappen? Ja. Hadde du hatt superlappen, hadde du forstått dette her. Ja, det tror jeg med en gang. Hadde vi hatt noen med Formel 1-kompetanse, så kunne vi forklart oss hva pit crew og alt sånt. Men vi som er her uten kunnskap, vi er jo så klart veldig perplekse over hvorfor han står der med en hårfører. Kanskje bilen er nyvasket, nybadet og har veldig vått hår. Kanskje. Oi.
Spiller du? Det er ikke jeg som spiller. Ja, nei, for frem til de der, så ok, ok, ok. Så nå begynner du å kjøre. Jesus, ok. Oi. Har de lært i kontroll, da? Det er det. Det jeg synes jeg egentlig er litt merkelig, at det ikke kommer opp sånn how to race-sak. Oh, derfor du skal begynne i F2. Åja. Å nei! Som sagt, jeg har ikke lappen, så dette går strålende fra start. Det er greit å så bremse du før svingen. Du må svinge og bremse. Ja. Var kontrollen det tunge så langt før til det? Ja, det var litt... Så du kom langt ut i sengen. Oi. Jesus. Oi, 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 oi. Nesten som Mario Kart, dette. Dette går jeg til. Strålende. Nei. Det ser ut som om, altså... I sammenligning med Grid Legends som vi spilte forrige måned, ja, så føler jeg at dette spillet så langt har dårligere fartsfølelse. Nei. Det er klart å si. Og det er jo litt overraskende nå, med tanke på at bilen her går jo mye raskere enn i gateløp som i Grid Legends. Det er sant, men grunnen til at hvis du bruker vanligvis i bilspill, så kan du bruke høyre joystick til å snu kameraet. Ja. Hvis, sånn som Marius har gjort et par ganger nå, hvis han prøver å bruke høyre joystick, så bare auto-kutter han til siden. Ja, for han ser litt sidevinduet, tror jeg. Ja, veldig, men det er ingen sånn der flytende overgang. Jeg er så vant til å bruke den. Å nei! Jeg tror nesten vi er nødt til å få noen med sertifikater, med supersertifikater, til et overkontroll her. Skulle kanskje det. Hva er death counter på nå? En crash og tre crash? Det er noe sånt. Hvis du vil, så kan jeg ta over, Marius. Nei! Jeg skal prøve. Warning, corner cutting. There's no warnings here. Men så langt ser dette absolutt ut som et spill som forventer mer av spilleren enn Grid Legends 2. Ja. Dette er virkelig et spill for fansen, tenker jeg. De tar fansen og spilleren på alvor. Det er ikke et sånn her baby etter tutorial. De skal ikke lære deg å spille, her skal de kaste deg rett ut i det dype med vektlodden dunket in ballot. Hva sa de? This and next lap invalidated. Corner. Wow, han kutter hjørnet da. Disket fra rundt. Jeg får ikke lov til å kutte hjørnet. Men så ikke bare tapt du en runde, men også neste? Ja, dobbel. Så god er jeg. Dobbel Luigi. Nei, det er ingen dobbel Luigi her. Det er ingen 5-5 så langt. Disse kontrollene er sykt slitsomme. Jeg tror å komme inn i hvordan man behandler bremsen i forhold til indikatoren man får, er en del så klart av skillsa man trenger for å komme inn i denne. Jeg ser at indikatorene på svingingene også endrer farge når du er korrekt avstilt. Jeg ser også at det er ikke så mye drifting her. Nei, det er det ikke. Du er limt på veien. Bare kutte litt til, så blir det mindre. Du, denne runden teller jo ikke uansett. Og vi er på runde 2. Av 20? Oi, oi, oi. Jesus, det var mange runder. Nei, nå må noen ta over her. Jeg orker ikke. Ok. Rage quit, altså. Oi, rage quitting, ja. 5, 6, 7, jeg har helt mistet tellingen. Jeg tror det er første gangen i historien, første timen av at vi har en rage quit. Heldigvis rage ikke kontrolleren i veggen denne gangen, da. Nei, det er ikke min folk, yes. Nei, men du hadde muligheten til å bygge opp kompetansen her. Jeg skal gjøre det på egen hånd. Ja, du får ta lov til deg etter første timen av. For dette er jo et spill vi har i samlingen til hjemlån, så hvis man har en PlayStation hjemme, dette er jo på PlayStation 4, så går det an å gå inn på bergenbibliotek.no og søke da på FN22 og bestille den til ditt nærmeste bibliotek. Eventuelt bare komme ned til biblioteket og låne det, hvis vi har det inne. Nettsiden er uansett veldig, veldig greit til å få en oversikt over ting. Men Jesus, hvorfor er det 20 laps? Hvor er det motstanderne mine? Jeg tror det er øvelseslap. Practice. Men samtidig, altså, hadde det ikke vært 20 runder, så hadde det jo liksom et Formel 1-res. Liksom, ok, det er en Formel 1-kamp, dere kommer hit, og så er det 3 runder, og så tar det 5 minutter, og så alle igjen. Så skal du få litt verdi ut av den billetten du betalt for å komme inn dit. Det er sikkert dyrt. Ja, du må jo komme deg til Baran. Men er du der, så er du sikkert oljemiddelbærer. Altså. Hvor er Baran, da? Nå spør du veldig godt, altså. Geografi, men... Jeg forventer at et annet sted er et oljeprodusent land. Ja. I Midtøsten sted. Norge. No.
bare, ja, alt er midt høsten. Jeg tror jeg møttes. Google sier meg country in the Middle East. Ja, det er rett med Qatar, faktisk. Ja. Det er kongerike. Hovedstaten heter Manama. Manama. Ikke Panama, men Manama. Manana, manana. Manana, manana. Formel 1. Nå ser jeg på Google Maps hvor det er. Nå er jeg spent. Nei, godt. Det tar et øyeblikk før Google Maps kommer. Kom igjen, telefon. Kom igjen. Klarer dette? Som du ser, så er Grim mye bedre til å kjøre bilen med. Han er fortsatt bare på lap 3. Det er faktisk... Det er jo for at han invalidated mitt lap 3. Bahrain er faktisk et øy på utsiden av Saudi-Arabia, øst for Saudi-Arabia, i Persa-gulfen, mellom Qatar og Saudi-Arabia. Nice. Da har vi lært noe nytt i dag. Der ligger det, ja. Nice. Oi. Morning, corner cutting. Ingen så det. Men hva er din opplevelse så langt, Grim? Føler du at kontrollen er det som du vil ha det? Kontrollen er ganske... Mid. Ganske mid. Jeg prøver ikke å se om det var noe sånn der skip practice eller noe sånt. Ja. Men det var det tydeligvis ikke. Jeg tror jeg forstår kontrollene litt bedre nå, for at hvis du kjører liksom i flere hundre kilometer i timen, eller hvor fort disse bilene kjører, så vil du gjerne ikke at 200-300 kilometer i timen, at du skal kunne bare svinge på en femøring, sant? Så jeg ser for meg at de bare har låsa styringen litt grann. Jeg ser jo også for meg at altså, gravitasjonskreftene, G-kreftene ikke, G-kreftene som det heter på striden, G-kreftene, ikke vil la deg svinge hvis du kjører i 300 km i timen sånn helt uprovosert. Jeg tror nok det vil være ubehagelig for sjåføren. Det er riktig. Men for meg virker det som altså... Kjøreopplevelsen virker mindre fartsfylt, ironisk nok. Fordi du får liksom ikke noen... Det gir meg mer enn en type mikro... Sånn der modellbilfølelse enn en racerbilfølelse. Er det bare meg som er der? Nei. Lyden er kanskje litt også der, for dette høres veldig ut som en symaskin. Det kan forstå være måten vi hører lyden på her i studiet. Det kan jo det være, ja. Vi sitter jo her med høytalere som, med headset som tar lyden og er ganske lav. Så det kan jo hende at dere som låner eller spiller dette hjemme eller hører dette på strøm har en mye bedre lydopplevelse enn det vi har. Hvor mange gir er det på denne greien? Ofte liksom det høyeste 330. Åh, oh, opps, jeg så på PC på skjermen. Det går fint, dette. Men ja, det er ingen drifting som sikkert er veldig bra, for jeg tenker at hvis du begynte å drifte i 300 km i timen, så hadde du mistet kontroll over å kjøre til i veldig. Flyr du vei mellom? Ja, da... Det har blitt en høyere death count. Ja, du har hatt en mye høyere death count, ja. Det er jo litt interessant med... historien bak sånn motorsport. For at... de har liksom, det er så mange innovasjoner som de har gjort for å prøve å få motoren til å gå fortere, som de da må liksom vurdere opp imot menneskelig sikkerhet. Hvor forsvarlig er det at, åh, dette fikk bil til å kjøre dritfort, men hva gjør det med føreren? Ja, for der har vi snakket om G-kreftene, som det heter på gaten, og den type ting vi heter, altså. Svinger man i for rask, for kjapp vinkel i høy hastighet, så vil ikke innvålene eller resten av kroppen like det med seg. Ja, men da er det bare så å ta på seg en veldig sånn tett sittende drakt. Ja, bare ta på seg et nytt menneske, liksom. Ja. Et som ikke blir ødelagt. Oi. Det var heldigvis ikke et hjørne der, så det ble ikke gående noe ting. Husker jeg feil nå, eller var det en type kommentator i Grid Legends? Det var en kommentator. Ja, for det føles som en veldig tom opplevelse. Det er bare deg og motorduren rundt dette her. Det er liksom en veldig zen opplevelse, kanskje, hvis det er det man ser etter i livet. Og det var en sånn der narrator. Ja, så var det en historie som skjedde med denne episoden sånn også. Som, this guy is a villain. Det var jo et karaktergalleri som man fikk en eller annen type emosjonell tilknytning eller frastøtelse fra. Et karantergalleri uten like. Rett, men det står en headset med mikrofon og R1. Ja, og ja, for det er jo, du kan spille multiplayer, så du kan si til alle sammen, box this lap.
Teammate status. Jeg er interessert i min lagkamerat. Altså, du kommuniserer med pit crew i dette eller noe, jeg vet ikke. Jeg tror det. Hvorfor står det... Det står lap 6 oppe til venstre, men så står det 2 av 20. Du er nummer 2 av 20. Åja, det er det plassering. Ok, så det er ikke 20 runder, kanskje? Hvis du ser under lap 6, så står det et annet... Verstappen. Over deg. Den verste etappen. Den verste etappen. Jeg må stappe han av versen. Nå kommer det en blå prikk bak deg. Og kanskje det bare indikerer hans... Look out for the blue dot. Er det andre folk med i dette løpet? Yes. Jeg tror du kjører mot deg selv, og så prøver du å slå rekorden hver runde. Er du Verstappen? Er det liksom, er det du kaller ditt psykiske selv? The ultimate Verstappen. Jeg tenker jo, altså det som slår meg nå er jo liksom at, ok, jeg har ingen anelse om... Nei! What? Det er deg. Jo, faktisk. Er det deg? Nei, ja, det hadde vært min alter ego, så hadde jeg kalt han bestvinneren, ikke Verstappen. Oi, jeg kunne ikke krasje inn i han. Jeg skulle vise at det ikke var meg. Ja, det er sånn, jeg aner ikke hva som foregår. Det er liksom sånn der, hvorfor ikke det tydelig hva det er jeg holder på med? Men som sagt, spillet tar spilleren på alvor. Han forventer at spilleren kommer inn med kunnskap. Og det er jo problematisk for oss som ikke har kunnskap i det hele tatt. Det var bare en warning, ikke tenkt på det. Kalkulert. Og deltaen er vel den relative hastigheten i forhold til motstanderen, tror jeg. Jeg tenker at hvis du kunne Formel 1, altså hvis du kjenner sporten, kjenner teknologien og sånn, så ville du kjent deg veldig igjen i hva som skjer her. Håper jeg. Nå antar jeg bare vilt, men jeg ser i form av at dette her er en mer simuleringsopplevelse enn liksom en storytelling og racing. Altså, det er jo en racing, men mer enn en storytelling-sportopplevelse, og mer en simuleringsopplevelse. Jeg tror det er ratt og pedal oppsett. Ja, det er så kjempegutt. Så er dette sikkert veldig gøy opplevelse for noen som er interessert i sporten og sånt. Da blir det mer heftig. Det tror jeg. Det er virkelig noe jeg ikke gjør på lenger, så spilt bilspill med ratt og pedal. Jeg vet vi snakket om det siste gang, men det er jo en unik opplevelse, og det er absolutt den beste måten å spille bilspill. Ja, men også fordi jeg får liksom mer følelsen av et simulatorspill av dette her enn The Grid Legends da. At dette er mer en sånn, ja, som vi har sagt, at dette er mer sånn at du er interessert i sporten og har lyst til å spille det. Men hvis du liker det vi gjør på her i spiltimen, så kan vi følge oss hvis vi trykker på follow. Men hvis vi får nok følgere, så kan vi sikkert argumentere for oss og kjøpe inn et ratt. Ja. Ja. Og da kan vi til og med vise det på kamera at vi sitter der med rattet og sier ærn. Skulle vi lage det? Det er jo en stretch goal, det. Vi skal ikke spille, vi skal bare sitte der. Ja, 100 followers skal vi ta og spørre det, så vi kan kjøpe inn et ratt. Vi skal simulere et race. Klør meg i ansiktet. Ok, men er det noe sånn, hva du gjør på nå? Retire from session. Session, prøv det. Ja, yeah, retire. Nei, ikke restart. Retire. Hvor er det? Der. Return to garage. And we go to advance the game. Yes! Ok. Thank you. Thank you. Det har gått lei allerede, vi er halvveis inn. Nei, vi vet jo ikke helt hva det går i her nå. Det er vel the moral of the story. Ok, vi kan ikke... Nå kjører du under veggen. Advance! Tredje plass! Oi, vi kom på tiende plass! Jeg liker at vi er the default player. Hvordan kom vi på tiende plass? Practice 2. Du må kjøre mange løp i Midtøsten. Øvelse. Før du kan komme deg videre. Gjør neste. Ja, fordi det er praktisk 1, 2, 3, og så skal du kvalifisere. Du og så er det 30 race. Minutter. Prøv å kvalifisere meg en gang. Prøv å kvalifisere meg en gang. Prøv å ta race. Race. Bare race, let's go. Race. Yes. Yes. Do it. Vi er sterke. Nå har vi dette spillet i vår hulhånd. Altså, nå kan jeg sikkert ta tilbake den. Vi gikk ikke til F2, vi gikk rett til F1, og da hører det til at vi ikke gjør øvelsene. Er F2 enklere? Det er jo lavere liga. Lavere liga, ja. Er ikke dobbelt så rassig med 2 i stedet for 1? Nei. Så der kjører du 600 km/t.
Hva er lydens hastighet? Jeg har lyst til å si at det er 300-400 eller noe. Det går nok an å google det, men jeg vil ikke gjøre det akkurat. Advance. Driver claim 1. Ok. Claim that, denne gangen, Grim, nå er det... Nå er det på alvor. Dette er seriøst. Ja. Jeg putter 1 i Formel 1. Kanskje nå får vi en eller annen kommentator eller noe. For som sagt, det føles veldig tomt og ensomt. Ja, å sitte der og kjøre uten noe som helst narrasjon. Ja, nå er det på kveldstid. Flomlysene er på. Flere biler. Åja, oh, visst, nå er det jo hele TV-crew. Fullt crew. Og andre biler. Du kjører bak Magnussen. Foran oss, Magnussen. Yeah. Magnussen. Latifi er dette venstre. Latifi. Oi. Queen Latifi. Queen Latifi, ja. Nei, Latifi er jo en av de beste Guilty Gear-spillerne i... den europeiske, arabiske, nordafrikanske regionen. Så det er derfor jeg kjenner igjen din navn. Presser deg fremover. Så du spiller Mario Kart. Tror dere det er mye knuffing og crashing i Formel 1? Ja. Knekker ikke bilen i stykker med en gang du kjenner sånt da? De er jo laget av papir. Jo, men det... Oi! Akkurat. The bumper cars. Get out of my way! Her er dette go-kartet som Grim har gjort før, så kommer det ut her. Men som vi husker fra Grid Legends, så var det litt sånn, if these idiots can't get out of my way. Yes. Men vi har fremdeles ingen kommentatorer da, utenom oss selv. Oi, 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 det der er bra. Hey. Får du adresse for å gjøre sånn? Det kommer opp caution der oppe da. Nei, det går fint den, altså. Resume racing. Og er det bare sånn der, ok. Det var sånn, oi, oi, hva du gjør. Jeg tror at de andre bilene kjører veldig på linje etter hverandre. Ja, det... Nesten om de har funnet optimale spor å kjøre i. Det er akkurat som ski. Eller at man skal kunne kjøre forbi. Ja, ja, de kjører alle sammen i høyre felt, som man kan bruke forbi-sjøringsfelt. Det er veldig hyggelig. Men nå er de alle sammen i forbi-sjøringsfelt. Stem for deg. Når du har flere biler der, så får du, altså, da blir det plutselig mer levelig, fordi du har, da er det ikke bare til å kjøre, da er det plutselig en konkurranse. Og så er det bare 5 runder, liksom, på 20. Så jeg føler at dette her var virkelig, dette her ga liv i opplevelsen, altså, i forhold til det testerønnen vi tok i sted. Skal vi gjerne ha til en kommentator til. Jesus, get out of my way! Åh, Sergio Perez er det raskeste. Fan. Ja, vi må finne noen kreative ord for å beskrive og forskjellet til det når vi ser sjåføren, altså. De er rett og slett, de kjører på tom gang. Jeg vet ikke om det var et hardslående ting å si. Nå ser jeg at batteriet ser ut til å gå ned, eller går det opp? Hva er batteri? Det er batteriet der nede. Hva betyr det? Gå ned? Ja, for du må sikkert det er innenfor pitstoppen og lade opp etter. Er disse elektriske? Hva er det med trynet mitt? Nei, for det er bensin, for på andre siden, det så jeg når vi var i trening, der kom det opp et rødt bensintank-symbol. Så jeg tror at det lyser rødt når vi må inn til pitstop for å fikse og fylle på. Kan noen si til meg hvor pitstoppen er da? Vi får se. Sikkert. Om det kommer opp. Nei, men denne batteriet går jo oppover. Dette er akkurat som om du liksom kjører på biltur, og så ser du at det er neste bensinstasjon, men du vet ikke hvor den er. Åh, nei, nå må det komme en bensinstasjon snart. Men se, nå er batteriet på 40... Ja, jeg vet ikke helt hva det batteriet er. Kanskje det går ned når vi bremser? Det er sånn regenerative... Oi! Ja. Eller så går det opp når du bremser, det er sånn det fungerer i en bil. Jeg tror det er en dynamo på hjulene, sånn at når du bremser, så er det dynamoen som er sterkere til. Ja, men det er som vanlig elbiler, så lader du batteriet når du bremser. Ja, det var det prinsippet mitt, at de lar dynamoen lade på bremsingen. Mm. Det er fremtidens formule. Nice overtake. Plutselig kommentar. Ja, for du får ikke kommentator, du får bare liksom pitch crew ditt som sier, hey, ja, det er ganske kul, altså. Det gjør det jo veldig sånn at det skal være simulator-realistisk, da. At du ikke hører en kommentator, men du hører crewet ditt som kommer med kommentarer og sånt. Det, altså, nå er pitten til høyre for deg, men du har kjørt forbi den, så det er med start. Så nå har du kommet ut av pitten. Okay, ta den neste runde da, eller sånt. Du har masse bensin, tror jeg, selv om... Men det betyr jo også at altså, du kan ikke bare kjøre på full gear hele veien, du må også tenke på batteriet. Kan man da bare gi seg? Jeg skal forbi. Jeg merker det nå også, at denne konkurranseinstinktet som kommer i kjørespill, det er noe annet, altså. Ja. Så tenker du at konkurranseinstinktet i kjørespill er sterkere enn konkurranseinstinktet når du spiller slåssespill?
På en måte så er det det, ja. Ja, for du kan ikke slå disse her, sier til deg. Nei, pluss at det liksom det, disse her er jo NPC'er, sant? Så det liksom det føles feil ut å ta på en måte NPC'er, mens det går helt fint å ta på en måte et annet menneske, liksom. Ja, nå er du på syvende plass, syvende plass. P7, P7. Sjette plass, oi, oi, oi. Easy. Tiny Russell. Ok, men noen er nødt til å si fra når jeg må inn på sin pizza. Jeg får ikke med meg omgivelsene. Tror du du får ingen pizza på pizza? Så dør vi. Også dere den svingen, ass. Nei. Det var en ny sving. Jeg så en helt annen retning. Det var en skikkelig sving. Jeg gikk til høyre. What a turn. Ja. Kanskje det er rett og slett en Formel 1-pilot du burde bli. Er det pilot? Er det en sjåfør? Er det en Formel 1-kjører du burde bli? Ja? Formel 1. Han er på lag med deg, forresten. Nei, det er han ikke. Nei, det er Verstappen. Det er det, ja. Han er Red Bull. Det var han som reste mot oss på lekeresen. Ah, her er det. Her er pizza, sant? Her er pizza, inn der. Ok, ja. Ja. Men hvis ikke de stopper, så stopper ikke jeg. Så enkelt er det. Mm. Det var masse batteri på den der, altså. Oi, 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 jeg tok inn seg en gang. Easy, dette her. Oi, oi, du kommer til å knuse det. Du er jo på neste stund da, ja. Mm. Og du er på tredjeplass. Ja. Hvordan er det, Marius? Er det godt å se noen faktisk... Ingen kommentar. Jeg hadde nok uansett tapt. Jeg er ikke noe flink med bilspill generelt. Jeg lurer på om det går an å spille dette multiplayer på split screen. Altså man spiller flere på samme. Da kan man kjøpe en to-ratt. Så da må dere subscribe til vår Patreon. Oh god. Tier 10, så får vi ratt. Åh, oh, nei, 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 nei! Åh, please, nei. Jesus. Åh, nå kommer du til off. Jesus. Hva plass er det på? Plass til? Ja! What? Slappte deg av foran hele linjen? Yep. What the heck? Ja, det der er... Det var en liten bug eller altså, glitch, eller alt. Dette her, dette er det pure skill, ser det ut som. Eller tror dere at det er fordi at vi er på casual? Ingen sa det. Casual scrubs, er det heter. Ja. Dumt at du ikke kan se bak meg. Ja. Casual winning. GG, no re. Ja, du gotter deg nå, men det er fremdeles over en runde igjen, altså. Ja, det er... Stopp. Litt avstand til første som er bak der. Ja, hele et halvt sekund. Nå er det siste igjen når du er på første plass. Klarer du å holde dette? 21 sekunder til teammates behind. Ja, oh, please. No, no. Dette kan du klare, Grim. Men nå, kanskje, nå kan jeg liksom ikke krasje inn i noen foran meg for å stoppe. Det er sant. Men er det bare jeg som tenker det nå, eller har det blitt kveld i løpet av spillet? For det er jo mørkt. Det ble kveld når vi startet denne her. Yeah. Var det mørkt hele tiden? Mm. Nei, ikke i øvelse, men i løpet her. Det som skjer på kvelden. For jeg lurte om det var en sånn dynamisk dass sånn, i løpet av kampen. Så ble det... Nei, nei, det var når vi startet løpet, så... Ja, det gikk fint det der. Kanskje tenk på det. Seerne våre legger kanskje merke til hvor lite Lasse vet om motorsport med tanke på at han kaller det for kamp. Sånn som Grim kjører det, så dette er mer en kamp enn det er. Jeg bruker den korrekte terminologien for situasjonen, ikke for sporten. For Grim, ikke sporten. Du kan vinne denne kappen, Grim. Språket er i evig utvikling. Hvis du bare holder deg til tradisjon, så vil du aldri kunne følge med språket slik det blir brukt på gaten. On the streets. Yes. Street language. Er det noen som er street, så er det jo meg, ikke sant? Altså, jeg føler jo kanskje at i Loddefjord, hvis du snakker om gøy krefter på gaten der, så er ikke det... Oi, er det første plass? Selvfølgelig. Superb. That's the race win. That's the race win. Jeg hadde alltid troen. Og du har sånn for å feire med fingrene. Default player. That's your name. Hva tenkte foreldrene dine ga deg det navnet? Han var standard. Jeg tenkte autogenerert navn. Se hvor glad alle sammen er. Nå som du har spilt et race, Grim, hva føler du om kontrollen?
Den er varm og fuktig. Ikke kontrolleren. Den er litt sånn svett. Ja. Nei, den er... Man vender seg til den, men... Den er ikke så responsiv som man kanskje tenker, eller ser for seg at kontrolleren skal være i bilspill, men det er jo sikkert fordi at den skal simulere at du kjører i sånn 300 km i timen. Men klarte du å vende deg til opplegget rimelig raskt, eller? Jeg føler du allerede fremdeles at det var? Nei, den tok noe... Det var alltid mistig. For det virket noe, sånn du fikk teken i løpet av løpet da. Ja. Når jeg først spilte dette, når vi testet ut litt lyd før sending, så testet vi litt grann. Da var kontrollene helt krise. Så, ja. Men da er det i hvert fall en rask... du utvikler liksom spillet raskt da. Det er jo fint å... Ja. Men er det grim, eller er det spillet? Det er grim. Tenker du at spillet utvikler seg ikke grim? Nei, at spillet legger opp til at man skal bli bedre. Jeg tenker det at spillet grimmere? Bare gjør det enklere for de innsatte grim som kjører. Oi! Hva var det de sa? Jeg tror jeg fikk en sponsor. Oi. De sa du kjørte så flinkt, vi vil gi deg penger. Choose the average speed zone. Skippen det da? Choose drift. Jeg vet ikke hva drift er for noe. Okay. Da tar vi drift. Drifting er så gøy ut. Det er sånn som de gjør i Tokyo, jeg har trekt om. Det er helt sant. Ja, så da er jo spørsmålet, hvor mye variasjon er det i dette spillet? Så langt har vi jo kun sett... Pirelli Hot Lap. Så langt har vi jo kun sett practice-rese, og det du nettopp tok nå. Og da ser det jo bare ut, altså du kjører en elbil rundt på en løype. Er det mer variasjon til spillene? Det heter jo drift, betyr det at du skal drifte i dette her? Er det oljesøl på banen? Kan du skyte raketter? Det sto noe om drift der, men... Dette er ikke en Formel 1-bil. Nei, fordi at du kan ikke drifte med en Formel 1-bil. Å, denne her kan du klart. Jesus! Da er det jo... Jeg er litt imponert igjen, for da er det jo plutselig en del med variasjon. Ja, for nå skal du få drift score, står det der. Altså, nå skal du drifte i svingen. Du skal drifte, og... Use flashback. Wow. Oi. Åja, flashback er bare... Oi, den var ikke like sømmeløs som i... Oh, please. Så... Drift score, yeah. Så da kjører jeg 30 kilometer. Dette er litt mer min greie, altså. Dette her tror jeg kunne kose meg med. 69. Det har du lyst. Nice. My score, yes. Vær så god. Skal jeg vise meg hvordan dere drifter? Ta lasso ut. Hey. Jeg er the drift master. Oi. Let's see your drift skills, bro. Oh, yeah. Revers, let's go. Ok, så, men det finnes jo da i hvert fall en del forskjellige game modes her, hvis man utforsker litt igjen. Ja. Ikke, men... Skal du gjøre sånn i hele banen? Poeng for det! Jeg får jo driftscore her. Altså, for førsteplass må vi ha 2750 poeng. Jeg drifter som en hudeg. Vi er oppe i 113. Kanskje jeg får mer poeng hvis jeg gjør en stor drift i en stor sving. Ja. Enn bare så det er små drift. Du må bare klare å styre bilen fremover. You need to do the big drift. The big drift. Big drift. Spin out. Heter det på streeten? Det er, jeg synes jo, hva er jeg deres favorittbilspill da? Hva er favorittbilspill måtte jeg? Ja. Så du er denne. Du er Mario. Ikke fra Mario Kart liksom. Jeg spilte en del Need for Speed når jeg var yngre. Det er jo sant. Fordi min bror hadde det. Ja. Så det var, jeg husker ikke hva det ene spillet het, men det er et spesifikt Need for Speed spill. Oi, jeg fikk masse poeng der. Men i nyere tid så er det mer Mario Kart det går i. Ok. Hva er det, Marius? Jeg tror det er Burnout. Jeg liker å krasje. Ja. Jeg synes jo motorstormen på PlayStation 3. Jeg har funnet teknikker. Der, ja. Jeg hører teknikker. Du. Nå må du bare drifte, da. Du drifter som en gud. Nei, jeg drifter ikke godt nok. Jeg trodde jeg hadde den gode siden du drifter, men det hadde jeg ikke. Hva med deg, Lasse? Hva er favorittbilspillet?
jeg har jo spilt mye rock'n'roll racing over årene, og det er jo kjempegøy, for jeg foretrekker bilspill med litt sånn konflikt. Jeg trodde du skulle si Rocket League først. Oi, spennende. Rocket League er jo ganske gøy, da. Rocket League har ikke spilt mye, men jeg er enig med at det er gøy. Men er det et bilspill? Ja, det er jo et bilfotballspill, da. Det er en blanding. Hybrid. Ja, det blir litt sånn, jeg vet ikke om jeg sånn sett ville kalt Mario Kart et bilspill heller. Failed. You failed! Med Aston Martin? Jesus. DB11 AMR. Jeg er åpenbart jeg klarer ikke noe opp til Grimsen med sine talenter. Advance. Fikk ikke den der også, ja. Oi, jeg måtte hoste i skam. Fikk ikke bra. Men drifting var gøy, altså. Det var mer min greie enn Formel 1. Det er din karriere i Formel 1. Yes, det er min karriere. Altså. Jeg er en drift artist, som det heter på kanten. Det er ikke Grid Legends, det er Drift Legends. Yeah, Form F1 Drift. Yep. Jeg har funnet Need for Speed Underground. Underground, ja. Det er gøy. Det var senere bedre, ja. Men ja, rock'n'roll racing har jeg spilt mye, og som sagt, det gøye der er kombinasjonen av at du har kule biler med våpen, så du kan banke motstanderne dine, så du kan oppgradere også, så du har en progresjon på bilene dine, fordi du kjøper nye hjul, ny motor, alt mulig sånne ting. Og så er det da at altså, musikken deres er rockehits fra sånn type 80-tallet, men så klart i Super Nintendo. Okay. Så nice. Det er et høyt kvalitetsspill, altså. Ja, har du spilt det noen gang Twisted Metal? Nei. Det var jo en slager. Så må du rett på race med en gang, tror jeg. Ja, det er helt mål. Da ser jeg det er sol og måne som viser om det er natt eller dag. Måne og sol. Det er det de egentlig ville spille inn, men så var det sånn, nei. Det minner meg om at, nå lurer jeg, hvor tid var det siste SingStar kom ut? Jeg føler at det liksom er, det er noe som ikke skjer lenger. Stund siden? Burde ikke det vært en serie som fortsatte, som vi i biblioteket kunne gått ut på? Det koster sikkert for mye lisenser. Jeg tror det nye er liksom Just Dance som har tatt over. Ja, men Just Dance danser du jo bare. Det er jo Just Dance. Det er jo ikke Sing, det er ikke Sing and Dance, det er Just Dance. 2017 kom siste. Men det er noe som heter et eller annet Sing, men det er ikke Sing Star, det er Sing et eller annet. Som ligner, som er liksom tatt over for SingStar. Det var vel folk som fant ut at karaoke eksisterer jo. Det, 2017 kom det siste spillet ut, og i januar 2020 så stengte de ned SingStar-butikken. Oh. Ja. Wow. Jeg tror jeg kjøpte et par sanger. Det mener jeg husker jeg... Nå viser jeg Saudi-Arabia. Jeg mener jeg kjøpte den der Can't Touch This-sangen. Eller jeg kan prøve. Jeg tror ikke samme strategien fungerer her som i drift. Tror du ikke? Det er rimelig seg, ja, i forhold til driftbilen. Boink! Oi, her er det svinget. Nydelig overtagelse. Det var helt fantastisk. Let's sing er det liksom den nye. Den nye kom litt nyeste 2021 og 2022. Det er basically sings her bare. Men er det den som heter Nintendo? Eller er det en som er spesielt til Nintendo? Men jeg kan ikke bare sing nå. Du må legge inn på banen. Let's sing, tror jeg. Det er nydelig kutting. Og det er illegal, liksom. Just thank for it. Who made you the judge? Nå tar jeg Norris. Det er ja. Du må hvertfall svare han er verst der på den. Du, altså, jeg tar det med at det blir easy. Ikke så easy. La oss komme med andre. Nå var det noen som dyttet meg i åpne. Nei! Så det blinket grønt. Det var grønt lys. Ja, da kan du bare kjøre full hastighet, tenker jeg. Det er det det vanligvis betyr. Trykk ned gassen. Grønt lys. Regler gassen i bunnen når det er grønt lys. Kjør så fort som du kan. Oi. Ja. Kjør Formel 1 når det er grønt lys. Oi, nei, hva er det da? No, crypto.com, no! Men nå resetter han inn til første plass. Resetter han fordi du kjørte inn i kryptoveggen. Nei, niendeplass. Vi prøver å gi de andre rett sjans. Ja, det er sånn rødt, så må du trykke på bremsen. Backseat driving, ass! Yes. Kan dette spillet utenatt nå? Grim bare jo holde, og jeg fikk første plass, det er jeg som eksperten. Du bare feiler drifting, hva er det med deg?
Jeg i topp 10, hører du deg, Grim, her? Ja, topp 10. Ja, men det er bra, det. Da har vi tre brukeropplevelser, ikke sant? Jeg kan ikke kjøre, så jeg kjører under veggen. Grim på første. Fast. Ja, det sånn midt i. Okay. Var så nøyd med å plassere to siffret. Ja. Så lenge jeg på toppen, så er jeg ikke det. Jeg er et en topp tier. Er du faktisk 9. plass? Nede på en siffret, er det nå. Du må forstå at jeg spiller ikke topp tier, jeg er topp tier. Du har en egen tier. Yes. That's a tear. L tear. L tear. Åh, her kommer vi med resafart. Skjønner du han i Assassin's Creed heter det da? L tear? L tear. Altså, han har også L tear, det tror jeg også. Godt poeng. L tear, men ok. L tear. L tear. Bra at veggen er, for da slipper jeg å holde meg på veien. Jeg tror ikke du hører mer av det i sånne etterløpeintervjuer. Nei, jeg var glad for at det var vegger. Jeg tror nok de er glad for at det var vegger. Jo da. Det er det intervjuet handler om. Ja, hva tror du gjorde susen for deg for at du skulle nå toppen? At det var vegger. Nei, det var vegger da. Ja. Close proximity to walls. I am happy there is gravity and walls. Det er liksom det. Jeg klarer ikke å snakke når jeg spiller fast. Dere må komme med den dype filosofiske samtalen. Nå skal vi snakke bil. Hva synes dere er den beste motoren? Når jeg sitter i bilen, er det en simulasjon? Det er en opplevelse hver gang jeg setter meg Carception. Nå må jeg slutte å kjøre så raskt. Slutt å kjøre så kjapt. Ja, nå må dere vente det på meg. Hei, vent på meg. Vent på meg da, kompis. Kjør meg. Du kjører for fort. Dette er akkurat som å være en person som er 1,70 høy, som går sammen med sine venner som er 90, som da har 10 cm lengre bein. Hvorfor ikke bare basere på min realitet som er 1,53? Ja, men du har lappen, så du kan kjøre. Vi kjører fortsatt elbil, så det er... Jeg skjønner fremdeles ikke hvor det står hvor mye bensin du har igjen. Det er nede der med den røde linjen som du kommer på grønne. Den grønne? Under kilometer? Å, nå rester du den nye nemesisen. Ved siden av der så er det en verktøysymbol, også bensin. Ok, og den skal lyse opp når vi er tom for bensin, liksom? Den lyste i hvert fall når vi gjorde øvelsesgreier. Men det kan være at siden det bare 5 runder, at det går fint. Du må gjøre det 20. Ja, men det er jo bra at han har en nyttig funksjon. Kom tilbake hit når jeg skal krasje deg. Det er på 10. plass. Før at det blir veldig tunnelsynet til dette spillet. Hva skjedde her, Lasse? Du var jo på et ensiffret antall. Du klarer å ta Norris. Jeg er Norris, altså. Han har tatt Norris. Norris. Det er Chuck Norris jeg kjører mot. Jeg kan love deg at jeg skal vise han... Du klarer et roundhouse kick, ja? Jeg skal roundhouse kick han ut av banen. Show Norris that roundhouse kick. Yeah. You did it. Roundhouse kick. Det kan jeg kalle han svingende, det var roundhouse-kicken. Det var en fin forbikjøring, det er jo det som jeg sier. Det var ikke en sånn hårnålsving, det er en roundhouse-kick. Jeg er kjent for forbikjøringene mine. Uten lappen. Derfor han er kjent. Derfor jeg er kjent. Jeg er kjenning av politiet når det kommer til forbikjøringene mine. Kjører hjem fra biblioteket. Roundhouse-kick. Nå kjører jeg av banen, det går fint. Det er planen. Godt av banen. Kom rett inn i svingen. Og bremse. Perfekt bremse. Langt inn i svingen. Perfekt. Det er veldig bra. Du kan ta igjen Alonso. Hør Grim, han er så stor på selv bare fordi han fikk første plass. Ocon. Også. Åttende plass som er foran Lasse. Ja, jeg skal nok klare å kjøre gjennom Ozon-laget. Skal dere ikke love? Eller var det lydgremsen jeg tenkte på? Godt av barn. Jeg tror det var litt mer enn godt, men ok. Kom igjen, gi meg første plass. Sjette, ja, det går fint. Kanskje jeg må krasje mer. Nice.
Jeg mener skills. Nå tar jeg en Bottas. Det er jo sånn måte å ta en godt oss. Gul. Let's go. Gult lys, da må du i hvert fall kjøre på. Ja. Takk sikkert, Karlsson. Ja. Ja, det var en likte den manøveren der. Ja, femteplass. Dette her krasj mer, så går det fint. Oi, det var ikke siste lap. Nå er det siste lap. Ja, okay. Du kutter sving. 2 second time penalty. Corner cutting. Det er verre enn meg, jo. Heldigvis så saboterte han de som er bak han ganske intenst. Så de 2 sekunder går helt fint. Det kalles strategisk kjøring, ok? Jeg er en taktiker. Jeg og Sun Tzu, altså. Sabotasje er vanligvis taktisk. Ja, jeg og Sun Tzu, det er vi som leder de harte boer. Dette ligger i dette med at la oss kalle dette en kamp. Kampen for tilfellelsen. Jeg pleier å spille strategispill, og så klart derfor spiller jeg dette som et strategispill. Ja. Hvordan føler du denne strategien fungerer? Så langt frem til femteplass. Så 3 av 4, det er hva jeg tenker at strategien er. Hvordan relaterer du til et annet strategispill? Det er knapper som blir trykket, ting som skjer. Og det blir resultatet. Det er mye frem og tilbake til i strategispillet. Og frem og tilbake i et bilspill er jo bare til venstre og høyre. Like langt er det. Enig. Åh, den var så smooth! Så smooth! Åh, han er en natural born Formel 1-sjåfør, altså. Men jeg føler at de trekker litt langt ut, de her løpene. Ja, altså, hvis du ikke kjører raskere enn dette, så... Åh, I see, I see! Checkered flag! Ok, nice! Ja. Du gjorde ditt beste. Det der var bare for å passe på at Jim kunne gå hjem fornøyd i dag. Ja. Kjettflass, driver of the day, default player. Men jeg beliter meg ikke, nå gir vi oss. Jeg sier det på tull, helt sant. Men klokken er faktisk 3 minutter på hel. Så vi får nok ikke tid til å sette i gang med neste løp. Eller vi får tid til å sette i gang, men vi får ikke spilt det ferdig derfor. Det er litt teit å begynne. Mindre enn drift, da gir vi altså. Ja. Han der, jukser, han vi ser på skjermen nå, så det går til å vise. Men mindre det også. Han er jo en rød okse. Det er sant. Og hvis han da spiller med vinger, så er det ikke rart han kvinner. Så bare flyr han forbi hele banen. Så han burde jo blitt diskvalifisert. Teamsport. Plutselig at rød får jo ting til å gå raskere, og det synes jeg, altså, det er nesten så dopingmiddel, altså. Rett og slett. Men ja, la oss, nå har vi jo spilt et spill her i en time, og vi kan ta og gjennom da, om dette her levde opp til våre forventninger av spillet. Vi kan ta og begynne med deg, Grim. Hva tenker du? Det levde ikke opp til forventningene. Hva var det? Levde det ikke opp til forventningene, positivt eller negativt? Det vet jeg ikke. Men jeg følte at det var mye mer menyer og mye mer sånn simulator-opplevelse enn det jeg hadde sett for meg. Som er jo hverken en positiv eller negativ. Det var annerledes, liksom. Det var annerledes. Jeg hadde sett for meg at det var litt mer arkadeaktig. Men det er jo tydelig at med denne her nylige greien med at folk liker Formel 1, så er det det folk er ute etter, sannsynligvis. Og det, altså, det skiller jo det mye fra Grid Legends spilte forrige måned, med at altså, det var mer en racing-opplevelse enn en narrativ. Ja. Mens dette her er da en simulering. Så det, selv om det er laget av samme utvikler, og egentlig for meg passer i samme posen, så er det fint at disse er såpass distinkt. Hva tenker du, Helene? Ja, nå er jeg jo den eneste som ikke prøvde å spille, da. Så er hun litt bitter. Nei, men det er egentlig det som er inntrykket jeg har, er at dette her er egentlig et simulatorspill. Ja. Jeg tror jeg ville definert det innenfor det. Altså, det er jo selvfølgelig... spill, racing, sånn som Grid Legends, men jeg ville tatt det inn i, liksom sammen med andre typer simulatorspill. For det er i hvert fall det inntrykket jeg fikk, at her burde du gjerne hatt ratt og sånt og spilt enn en vanlig kontroller. Så, ja. Ja. Men hva tenker du, Marius? Dette her, var det, levde du opp til opplevelsen dine? Opplevelsen dine? Nei, det ble litt for simulator for min del. Jeg føler Grid Legends var bedre med å liksom introdusere karakterer. Du hadde en speaker som snakket når du kjørte opp og ned. Den
ble litt sånn matt for meg. Det ble litt sånn, ok, du styrer bil, men that's about it. Ja. Ble ikke... Jeg ble ikke like gira som jeg ble med Grid Legends. Så passende med et bispill her. Vi trenger høyt gir der, rett og slett. Ja, nei, for egen del, så... som, og ting å se på var ikke så veldig engasjerende. Det var mye gøyere å spille, og da ble jeg som sagt veldig tunnelsynet, men når du sitter og ser på det, så merker du altså at det virker som en ganske flat opplevelse. Og når du spiller det, så var altså, du sitter der med bilen, det er gøy hvis du interesserer deg for å kjøre bil, men opplevelsen seg selv blir ganske tung, sånn som nevnt. Altså, det er ingen kommentator-track, det er... Nå har jo ikke vi den beste lyden med tanke på hva setup vi har akkurat nå, så det kan jo hende at man ville komme mer inn i spillet med bedre lydopplevelse, men for det jeg hadde, trakk ikke lyden meg inn i opplevelsen heller. Mm. Kontrollene, der tenker jeg det, altså det er bare å bli vant med, tenker jeg. Ja. Det er ikke noe galt med kontrollene, det virket veldig primitiv. Men nå spilte jo vi på lett modus med autogir og den type ting. Ja. Så jeg ser jo for meg at kompleksiteten kan være mye høyere, men å spille det på et grunnleggende nivå, er ikke super vanskelig. Nei. Selv om jeg for femteplass og Grim fikk en fordi han jokser. Men vi tar det videre til yeah or nay. Helt på slutten så klart, vi skal finne ut om dette her, nå vil vi spille videre. Begynner med deg, Grim, yeah or nay? Denne blir nei. Denne blir nei. Lån Grid Legends i stedet for. Hva med deg, Helena? Yeah or nay? Skal du dette med deg igjen? Hvis jeg får tak i ratt og pedal, så ja, prøver jeg det gjerne. Jeg tenker det, jeg har lyst til å prøve det. Sånn, men ikke sånn som... med vanlige kontroller. Da er det en nei for min del. Okay. Hva tenker du, Marius? Ja eller nei? Dessverre er det nei. Ah. Veldig synd. Men jeg vil si, jeg så en liten sånn greie på skjermen som jeg synes er en bra ting. Bim. Det er at det kommer opp at du kan stille inn innstillingen i forhold til hvis du er fargeblind. Ah, ok. Mm. Så bare sånn, blitt litt sånn i tiden mer opps på spill som vi legger til rette for sånne type ting. Ja, hint hint til neste måneds podcast, ja, kanskje. Men det er jo også en ting som spillutvikler generelt har blitt bedre om, det er jo tilretteleggelse av spillene til syds. Bare så det om å si at det synes jeg er veldig bra at de har sånne ting. Ja. Ja. For egen del så tenker jeg nei, jeg kommer ikke til hjemme, for det er nok... mindre av den kjøre opplevelsen som jeg ønsker enn det som også var i Grid Legends. Jeg er nok ikke en fan dessverre. For de som liker sporten, for de som elsker simulatorer, for de som allerede har dratt hjemme, så vil nok dette være gøy, men jeg er ingen av de dessverre. Men med det så er vi egentlig ferdige her for første timen av her i dag. Dette har vært første timen med Grid Legends. Nei, det har det ikke. Dette har vært første timen av F1-22. Yeah. Som også er et bilspill av Codemasters, som også har laget Grid Legends. Dette var også første gangen der vi strømmet på et senere tidspunkt enn tidligere. Hvis dere fikk med dere dette her live, så så vi at dette her begynte klokken 6. Og dette her er noe av det nye tidspunktet vi kommer til å strømme ifra. Ifra november er planen også å åpne for publikum. Da kommer vi til å strømme. Hvor er planen? Blir det urom, eller blir det auditoriet i november? Urom. Det blir urom. Så hvis dere har lyst til å komme opp, ta og se på, ta og bli med på, ta og spille litt og snakke litt med oss, så er det bare å komme innom Bergen Bibliotek. Og neste gang blir 21 eller annet, der. Siste torsdagen i november blir det i hvert fall. Og da er planen at vi skal spille Far Cry 6, som så klart er den ikke på noen som helst måte politiske gjengivningen av noe som skjedde i Kuba under en revolusjon. Så det blir jo veldig, veldig gøy. Forhåpentligvis. Men vi får se på det da, uansett. Takk for at dere har vært med oss nå, og ha det bra. Ha det bra. Ha det.